En berg- og dalbanetur kan være heftig nok I seg selv. Når du I tillegg får en ful I panna, som 10 år gamle Paige Ormiston får her, det naturlig å bli noe hysterisk. Fuglen, som ifølge Viral Hog en Australia-ibis, har blitt vanligere og vanligere I urbane områder I landet. Tiåringen pådro seg ingen større skader I sammenstøtte. Den høyre skulderen ble skrapet opp av nebbet, og hun hadde noen fjær her og der. Hun helt I sjokk og har noen blåmerker, men formen fin, sier mor Nicole Ormiston til The Independent. Hvordan det gikk med fuglen derimot, vites ikke.